내가 어쨌든 that'd be popping. I guess good. Got. Za za. Barilgchin. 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 Nej, också sån där. Nice sån där. Har du gjort det? Nej, jag går fram och går där. Jag flyttar nästa. Ja, okej. Då är han här med dig. Ta han där på den mura. Ja, nu är han med allt över. Nej, jag är Diddy. Klar. Bare overla litt, vi er aldri nødvendig, så jeg tror vi har ordnet det nå, egentlig. Åja, faen. Du, har du kart og joker? Ser du dette? Her røde ting. Gå da der, nå må jeg gå der. Ok, jeg kan ta nice her. Nå, jeg tror ikke. Kan vi holde den her second boost her? Der er et eller annet. Ja, det er blå der. Det er 10 busser som nå trenger mye, som fanns noen som mister på. Jeg prøver å slå seg ut her, for å flykte. Ja, men jeg er på utsiden på det. Jævla ull, bare ikke bare sitte. Nå har du noe, nei, ikke noe folk her, så ikke hjelper. Skal ikke tenke at han løper... Nå kommer jeg ikke til å komme. Kan bare chille at det er noe bil. Der er du må ha tatt der, meg. Jag måste ta upp den. Nu måste jag kavla så. Vi tar det. Det är jag nu. Amor min du är limon. Jag är ballistik så jag ska få en jorda där. Ja, jag satt den. Den er arbeider, jeg koker ned gris. Den er arbeider, og så svarte den. Ok, slette den hele siden. Jo. Og bra da. Hvor mye du har sånn da? Nice. Max, hvor vi er på vei her da? Jeg prøver å bonde opp igjen, jeg er tredje på bonde. Pass på, Sonar, pass på. Stikk fra denne haugen. Hold opp litt, ta han. Åja, fuck, der er jeg. Jeg har litt forskjellige greier. De kommer til å gå igjennom der. Ready nå. Nå er de veldig opptenkt med her. Helst Jokeren må legge passene her. Jokeren har masse nødt til å løpe gjennom basen min, og vet ikke hvorfor de gjør det. Ja, det mener jeg gjør det på en tatt. Nice. Frokka skadet. Ingen som gjør noe. Jeg. Nå, jeg gjør ingenting. Jeg er gøy. For han er ute. Ja, han er ute. Men si hvor jeg skal gå. Her er... Turkis.
Grønn, jo. Blå. Alle gansvåpene øver litt kompakt. Generelt, de har bare til å satse på å presse og sånt. Ok, jeg har den her. Jeg kommer her. Vi rydder det lett. Jeg husker ikke om den her, eller? Jeg går på den haugen der. Kan du bare stå klar og ta Magnella? Det hadde vært veldig bra. Jeg tar Magnella. Jeg skal starte den. Beating bag. Sikker? Er det noe mer? Ok. Da tok dere opp markene opp hos dere. Ja, men det måtte si det. Da får vi i gang tidlig tre. Ja. Ok, jeg skal prøve å gjøre noe til meg. Nei, bra. Ja, selv. Og så Stonewall, der. Hvor er det Stonewall? Jeg kommer her nå. Jep, jeg kommer. Ja. Dere har noen eller annen. Ja, jeg skal se om jeg får opp et slopp til Øko. Fint. Det var en bom. Nei, pass. Veldig lett. Ja, det er greit. Jeg kan få... Jeg har ikke mat, den er ikke gull. Jeg får trade. Det er du her, eller? Vi må hjelpe oss i hvert fall. Ja, vi må hjelpe. Jeg er ikke helt oppe på hverandre. Jeg tror kanskje løp motsatt noe alt her. Helsingen. Her er jo gått litt vilt for seg. Skal jeg bare gjøre meg? Nei! Nei. Herregud, det er jævlig bra. Altså, tilbake. Ja, de har ikke treid. De røydet i Molund der. De har kun røydet deg, Torbjørn. Ja, jeg skal ikke gjøre meg. Jeg skal bare... Jeg vil ha noe på slott og hovedgulvet mitt, så jeg har ikke lykt opp når jeg selger litt. Veldig tjung. Veldig tjung. Veldig tjung. Nei, men det er ikke. Vet du hva faen var for da? Jeg er en tjung.
Nå kommer ned det her, da. Ja, jeg vet, jeg må bare få opp litt ved. Hvordan? Jeg kan slenge mat, Joker. Men Joker, hva har du kallet deg? Grønne vei. Det kommer. Alt det her, alt kommer til å komme her. Timo. Ja. Gå pike, Torbjørn. Ja. Litt fort, da. Stekker. Orhatsjeng. Fann, kan du få med bakken? Nei, jeg kan ta... Hvis noen står imellom oss og plomber arkene. Nice, Ballens. Kom inn her, kom inn her. Går du pike, sånn, Torbjørn? Okay. Ja, takk. Ja, da kan det alltid gå. Der, kan du gå på en. Veldig tung.